Da har jeg vært ute på tur en liten greie her på en høstkveld. Gå tilbake i bilen. Se bort på Gaustatoppen. Langt der borte. Midt i hjertet av Telemark. Men det er ikke det jeg skal prate om i dag. Da skal jeg komme med tips angående øks. For i dag oppdager jeg nemlig det at øksehuet her var i ferd med å gå av. Jeg vet ikke om det ser så godt, men her har det forskyvet seg litt fremover. Det er nesten ikke noe ved igjen her, og den splinten som sitter på toppen, den har også skyvet seg ut. Og det er typiske ting som kan skje på øks, og det skjer som oftest fordi at enten sånn at du har bruket det litt mye, slik at det sånn fysisk har blitt litt forskyving her, så til slutt så øker den på. Men mest sannsynligvis så er det fordi at veden i selve skaftet på øksa her har blitt tørt, og da krymper den. Så jeg har ikke vært flink nok til å vedlikeholde den. Jeg tipper det som er forklaringen. Så nå skal jeg prøve å fikse det, og vise hvordan jeg gjør det. Så det jeg gjør nå, her er akkurat i utkanten av en høgst der, så her ligger det en gammel stubbe. Så det første vi prøver på nå er å bare slå skaftet i den stubben, og se om ikke den da gjeng nedover. Og så bruke en sånn redd fysikk på dette her. Og der kom den faktisk. Det var dumt. Det var det som skulle til. Nå ser vi at nå stikker det ut her igjen. Ok. Så har jeg med meg en sånn saks dette her, og så bruker jeg den for å slå den splinten ned igjen. Sånn. Og da har jeg slått splinten på plass, og øksa er nå øksehuet er tilbake i posisjon som han var i. Det er stor fare for at GoProen her ikke fikser og ser det da, men i hvert fall så var det ikke så store greiene som skulle til da, for å fikse det. Men treet er fremdeles tørt da. Så når jeg kommer hjem nå, så må jeg sette denne her på huet ned i balje eller en bytte med vatten, slik at treet tar til seg fuktighet for at det skal utvide seg, og dermed så skal sitte ordentlig fast igjen. Er du ute på tur, dette her skjer, så sett det ned en myr eller en bekk eller et eller annet sånt, og så la det stå der noen timer. Gjerne over natta, hvis du ligger ute. Slik at det får ordentlig trekk til seg. Så det er altså dagens turtips. Fiksing av øksehuet på øks. Synes du turtipsene mine er ok, så lik og del. Abonner gjerne på kanalen. Trykker du på bjella, så vil du også få melding hver gang jeg legger ut en ny film. Slik at du kan følge med når turtipsene kommer inn. God tur!